TV-sendingene samler hver kveld nærmere 3 millioner nordmenn til felles opplevelser. Etter en travel dag treffes familier, venner og kjærester i sofaen for å se på TV sammen. I sofa er vi flure på veggen hjemme hos et knippe helt forskjellige TV-seere. Og den siste uken var dette noe av det som samlet nasjonen i sofaen. Gøy med flammer og eksplosjoner på NRK. Ja, det var nazistempling da. Og det ble allsang på bit for bit. Det verste med boykotten er at Asle Torje sa nei til å bli en ny på piano. På fredagshygge med Norge Rundt. Er ikke Rion Busta? Jeg trodde han var med på boykotten, ja. Så skjønn. På Goldie Hawn var gjest hos Skavlan. Ja, det er så skipt at Morten Kinander sa nei til å bli med i Skavlan, ass. Så måtte vi bare ta til takke med Goldie Hawn. Velkommen. Og Tore på sporet tilbake. Yes, Tore er tilbake. Kanskje han kan spore opp en Janne Haaland-Matari.